eventyrlig. Et eventyrlig utbrudd. Eventyrlig prisutbrudd. Det var dyr tobakk, det. Eksklusiv tobakk. Men så er det også Myrvoldsrød-71 ekstra grov. Ikke bare med gift, nå også med avgift. Blås, blås, blås pengene bort. Noe mer å glede seg over i forundringspakken? Ja, denne aldri vært dyrere. Men de kan også være sikre på å bli bedt på hyttetur hvis de har en slik. God smak, god smak. Ikke la bilen stå. Også den er blitt dyrere. Og vær sikker, deres nabo har ikke råd til dette. Og glem ikke årets ekstra tilbud. Nå også avgift på campingvogner. Tur, pengene blåser ut. Og så TV-titting blir mer eksklusivt. Hele 50 kroner mer eksklusivt. Vil de sette pris på fjernsynet? Vi gjør det for dem. Se, se, dyrt i TV. Og sammen med det en enda dyrere sigarett. Og husk at den nye avgiften kan de ta med dem hjem. Helt gratis. Og mellom oss, la ikke reklamen fra Bratteli og Co. gå inn på dem. De er staten. De og jeg er staten. Vil de bli rik, gjør deres innkjøp her. Altid, alltid dyrt hos oss. Ikke noe er så prosaisk at vi ikke tenker på dem. La oss for eksempel ta deres matpakke. Dette er gårsdagens matpakke. Riktignok ikke så dyr som den deres kone smører i dag. Men vi garanterer dem at morgendagens med to med getost og to med gouda blir enda et hakk dyrere. Med andre ord, deres levestandard blir stadig stigende. Men nå kan det kanskje være godt med en liten pause. Hvorfor ikke ta et kvarter med LO? Alle kan trenge en pust i bakken. LO!